Hei dere alle sammen. I denne videoen så skal jeg snakke om da Kristiania ble til Oslo. For Oslo, hovedstaden i Norge, har ikke alltid hatt navnet Oslo. Vel, det hadde det i begynnelsen, når byen ble opprettet, så var navnet på byen Oslo. Det var cirka 1000 år siden. Men så brant byen ned i 1624. Det var en massiv bybrann. Disse bybrannene var ganske vanlige rundt omkring i Europa også. Mange av dere har sikkert hørt om den store bybrannen i London, som vel var i 1666, da nesten hele London brant ned. Vi har også andre eksempler fra Norge. Jeg tror for eksempel Ålesund brant ned, altså hele byen brant ned. Og dette er jo fordi disse byene bestod av trehus som var tett sammen. Og så, ja, det var ikke så mye fokus på brannsikkerhet. Folk laget mat med ild. Lett å spre seg. Hvis det begynte å brenne, så kunne hele byen brenne, forsvinne. Og det var dette som skjedde med Oslo i 1624. På dette tidspunktet så var Norge i union med Danmark. Så Norge ble styrt fra Danmark, og det var Kristian den 4. som var konge i Danmark, og derfor også konge i Norge i 1624. Og Kristian den 4. Ville bygge opp igjen Oslo, men på en annen plass, et litt annet sted, så han ville flytte Oslo bitte litt. Så egentlig, den byen som ble bygget opp igjen, altså Oslo når det ble bygget opp igjen etter 1624, så var det som en annen by. Og den fikk derfor også et nytt navn, Kristiania, fra Kristian den 4. Så Kristiania var navnet på Oslo fra 1624 til 1925, så en lang tidsperiode, så var navnet på Oslo Kristiania. Og det ble skrevet med CH etter den danske kongen. Men da vi ble selvstendige, først fra Danmark i 1814, så kom vi inn i en ny union med Sverige, men så ble vi selvstendige, helt selvstendige, i 1905. Og da bestemte man at hovedstaden skulle være Kristiania. Men vi kunne jo ikke ha en hovedstad med et dansk navn, altså navnet til en dansk konge som hovedstad. Det funket ikke. Så i 1924 så ble det bestemt at Oslo skulle få sitt gamle navn tilbake. Altså, byen skulle bytte navn fra Kristiania, så var navnet den fikk etter 1624, bybrannen, og da den ble oppkalt etter Kristian 4., den danske kongen. Nå skulle vi gå tilbake til det gamle navnet på Oslo. Det første navnet på Oslo, det kom fra norrønt, det kom fra Norge, det var mye norskere enn Kristiania, som var en dansk konge. Nei, nå skulle vi tilbake til det originale navnet. Og det er derfor byen i dag heter Oslo, og ikke Kristiania. Og en liten fun fact, til og med mens navnet på byen var Kristiania, så var det et område i Kristiania, dagens Oslo, i Kristiania, som het Oslo. Og det er det området i dag som vi kaller for Gamlebyen. Så når navnet bytta fra Kristiania til Oslo, så fikk dette her området, denne her bydelen, Oslo, i Oslo, det bytta navn til Gamlebyen, eller Gamle Oslo. Så det ligger rett ved Grønland, kjempesentralt i Oslo. Grønland, Kampen, Vålerenga-området. Så da vet dere hvorfor byen
i dag heter Oslo. Ok, det var alt for denne episoden. Ha det bra.